I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi kan bruke Curves for å redigere bildet vårt. Curves, det finner du i Adjustments Panel, det er tredje rekken, og det finner du her. Jeg trykker på det, og justeringslaget Curves blir lagt til i Layers-panelet vårt, og det ser sånn som dette ut. Bak her så ser du, jammen, her har vi histogrammet vårt igjen. Sånn som dette. I tillegg så har du denne streken som går fra mørkefelt til lysefelt oppover, sånn som dette. Hvis du drar denne streken oppover, så blir hele bildet lysere. Hvis du drar denne streken nedover, så blir hele bildet mørkere. Hvis du drar denne streken opp her, så vil alt bli lysere. Hvis du drar ned her, så skjer dette. Nå har vi egentlig logget til kontrast i bildet. Fordi denne delen av Curves, det er denne delen her. Denne delen av Curves, det er denne delen her. Og midten er jo selvfølgelig midten. Så det vi har gjort nå. Nå har vi gjort disse områdene her lysere ved å dra de mot høyre. Så har vi tatt disse områdene her, altså disse områdene her, og gjort de mørkere med å dra den nedover. Og da drar vi histogrammet mot venstre, så vi har gjort mørkefelt mørkere og lysefelt lysere. Og dette er en klassisk S-kurve. La oss skru denne effekten her av og på. Og da kan du se at jammen har vi logget til kontrast i bildet. Det er akkurat det samme som skjer når du legger til kontrast i et bilde, bortsett fra at vi har gjort det manuelt, sånn som dette. Og da kan du tilpasse det. For eksempel, jeg kunne tatt den dertil, og så skal vi se på mørkefelt noe sånt som dette. Og så kan jeg også klikke flere ganger hvis jeg har lyst til det, for å tilpasse enda mer. Du kan lage akkurat så mange punkter du vil, men det er veldig lurt å holde det litt begrenset, for hvis du lager litt for mange, så skjer dette. Når du drager igjen, så påvirker du de andre, og da får du plutselig litt rare resultat. Sånn som dette. Da går jeg ned her for å tilbakestille. Vi har også denne autosaken, som vil da analysere bildet og automatisk korrigere det. Og da får vi dette resultatet. La oss se på før og etter. Det var en god justering. Men jeg nullstiller igjen, for vi er ikke helt ferdig. På toppen har du presets. Der har du alle disse typene her. Lineær kontrast. Det er en veldig liten S-kurve. Medium kontrast. Det er en S-kurve som er mye, gjør dype toner mye mørkere, og lysetoner påvirker ikke den så mye. Strong contrast, det er ikke dette, en sterk S-kurve. Og da trykker jeg tilbakestill igjen. Og akkurat sånn som med levels, så har du muligheten til å påvirke de forskjellige kanalene, rød, grønn og blå. Så da kan jeg gå inn her, øke denne her, senke denne her, øke den i lysefelt, gjøre den mørkere i mørkefelt. Nå får vi dette resultatet. La oss gå inn i rød og leke oss litt der. Legg fjerne rød fra himmelfeltet, som er de lyse områdene, og legge til rød i de mørke feltene. Da får vi dette resultatet. En sterk S-kurve før og etterpå. Og se hvordan dette her påvirker bildet. Og se hvordan det påvirker histogrammet. For det er kun denne her vi påvirker nå, i størst grad. Ser du det? Den har gått langt nedover, for vi har fjernet rød fra lyse områder, altså mest i himmelfeltet, og da skjer dette. Den er blitt tatt til venstre. Og da tilbakestiller jeg. Hvis du har noe i bildet som du vet burde vært 100% hvitt, eller hvis du har noe i bildet som du vet burde vært 100% svart, så kan du korrigere hvitbalansen i dette bildet her. Og la oss zoome inn og prøve å finne noe som mest sannsynlig burde vært 100% hvitt. Vi ser, denne båten har kanskje et lite sånn skjær i seg, så det kan godt være at den ikke er 100% hvit. Bøyen der er definitivt ikke 100% hvit. Kanskje dette området her. Så nå trykker jeg på denne her. Sample in image to set white point. Og da trykker jeg her. Og da, når vi gjør dette, så analyserer Camera Raw Curves bildet, og det korrigeres da i den røde, grønne og blå kanalen for å skape et korrigert bilde. Og la oss zoome ut nå, Ctrl 0, lukker denne her, og la oss se på før og etter. Det var før,
og det var etterpå. Og ja, men tror ikke jeg dette her gjorde bildet vårt korrigert. Nå har vi mye bedre hvitbalanse. Og det var slutten på denne videoen her. Da kan vi fortsette I neste video.